Her skal du få et konkret eksempel på hvordan elever kan bruke ChatGPT i sin læringsprosess. Flashcards, det en anerkjent måte å tilegne seg faktakunnskap, memorere, eller som vi kalte det i gamle dager, å pugge. Og her har jeg gått inn til ChatGPT, og i mitt praktiske eksempel så har jeg sagt jeg skal ha en prøve på ungdomsskolen om Kuba-krisen. Ok, det første som skjer, det at ChatGPT genererer litt faktakunnskap om Kuba-krisen. Ja, det jo ikke helt perfekt her, fordi at han genererer jo ikke perfekt i forhold til datoer her, så det måtte jeg inn og kontrollsjekke litt med tidslinja i forhold til Kuba-krisen. Men det kunne jo en elev gått i bare på, det det jo ikke noe tvil om. Men så, når jeg har gått gjennom dette, så sier jeg, kan du hjelpe meg å lage flashcards dette innholdet? Og til det gjøremålet jo ChatGPT helt genial. Han kommer nå nedover, og så lager han masse, som jeg vurderer i hvert fall, som ganske gode flashcards i forhold til å lære seg om Kuba-krisen. Og her går den nedover, og så genererer den masse flashcards som eleven kan bruke til å memorere dette innholdet. Et annet tips fra meg bruk verktøy som for eksempel Quizlet. Quizlet et puggeverktøy eller et flipkart-verktøy som du kan bruke til å lage flipkarts. Så hvis du skal gjøre det, så går du bare inn i Quizlet. Jeg har opprettet en konto basert på Google-kontoen min, og så trykker jeg her oppe på pluss, og så velger jeg et study set. Og da kommer jeg inn på en side der jeg kan skrive inn disse spørsmålene, altså kopiere fra ChatGPT inn i Quizlet. Da har jeg limt inn spørsmålene fra ChatGPT inn i Quizlet, og så trykker jeg på Create. Og noe av det jeg liker spesielt godt med dette verktøyet, det at den har flere forskjellige måter å pugge på. Så her for eksempel kan jeg gå inn og så kan jeg flippe kartet, når skjedde det, og så videre. Så går jeg gjennom signifikanshistorien, og så kan jeg flippe det og se på den andre siden. Og etter hvert så når jeg begynner i forskjellige, noen av disse lekemodusene som inne her, så kan jeg gå inn og så kan jeg gjøre sånn at automatisk så forsvinner de kortene som jeg har svart riktig på, og så kommer de jeg har svart feil på om igjen og om igjen, helt til jeg har lært dem.